Sørg for å ha rett vare på rett sted til rett tid. Hei, jeg Anette, og I dag skal jeg gi deg noen tips på hvordan din bedrift kan effektivisere sin logistikk. Uansett om du har et enkeltmannsforetak, eller daglig leder for en liten eller mellomstor bedrift, spørsmålene de samme. Hvordan kan du og dine kollegaer håndtere daglige gjøremål på en mer effektiv måte? Og hvordan kan dere yte best mulig service for deres kunder? God lagerstyring og lagerkontroll avgjørende for den daglige driften, og kan ha en betydelig innvirkning for bedriftens lønnsomhet. Lagerstyring omfatter alle oppgaver knyttet til prognose, etterfylling og forsendelse. Vi har kommet til et punkt hvor den raske endringstakten overveldende. Så hvorfor ikke la teknologien hjelpe deg til å styre endringer og forutse fremtiden? Med god lagerkontroll vet du til enhver tid hva du har på lager. Hva selger bra, og hva selger dårlig? Hold tritt med endringen i etterspørselen for å unngå for stort varelager. Og bruk varetelling til å unngå nedskrivninger. La oss se nærmere på 4 aktuelle punkter knyttet til lagerkontroll. Unngå for stort varelager. For stort varelager fører til redusert omsetning og lønnsomhet. Så hvordan unngår vi dette? Selg overflødige varer gjennom tredjeparts nettsteder. Tilby rabatt til kunder ved kjøp av store kvanta. Gi varer som ligger på hylla til organisasjoner. Gjerne noen I bedriftens nærmiljø, og gjør det til et PR-arrangement som synliggjør bedriften. Det viktig at du som leder bestemmer deg for et lagernivå som balanserer risikoen med å gå tom for varer, mot lagerkostnaden og andre negative sider ved å ha et for stort varelager. Spor lagerbeholdningen nøye. Finn perfekte balansen mellom størst mulig omsetning og lavest mulig kostnader ved å spore lagerbeholdningen nøye. Det vanlig at bedrifter prøver å redusere kostnadene ved å føre lagerbeholdningen til et minimum, men samtidig kunne levere varer. Her det viktig å være obs på at fordelen med å holde et lavt lager kan føre med seg andre ekstra kostnader, som for eksempel fraktkostnader ved hyppige bestillinger. Ved å sammenligne lagerrelaterte kostnader med bedriftens omsetning, kan du finne en fungerende balanse. Unngå misfornøyde kunder og kunder som går tomhendte. Gjør hverdagen enklere ved å velge en lagerløsning som gir deg samtidsinformasjon om hva du har på lager, hva som må bestilles, hvor mye og når du bør bestille det. Nøkkelen til å ha informasjonen du trenger for å styre din lagerbeholdning skikkelig, å ha lager og ordrehistorikk tilgjengelig I din løsning. Slipp manuell inntasting av data. Den største ulempen med manuell føring av data at arbeidsboken din til enhver tid kan ha uoverensstemmelser med det som finnes på lager. Med manuell føring begrenses også evnen til å analysere historisk data. Evnen til å forutse lagerbehov avgjørende for å møte etterspørselen til kundene. Og med riktig verktøy kan du se I databasen på et øyeblikk og få full oversikt. Lageradministrasjon og lagervolum kan ha en betydelig innvirkning på bedriftens lønnsomhet. Husk at du må ha et langsiktig perspektiv for at lagerholdet ditt skal være vellykket. Det tar tid å oppnå perfekt vareflyt, og du må ha nøyaktighet og disiplin som grunnlag. Flytt logistikken opp I skyen! Vi ses I en annen video. Ha det bra!